Britisk etterretning har i flere år kjent til de to mennene som drepte en britisk soldat i London i går. En av dem skal ha vært på opptrening hos ekstreme grupper i Somalia. London-politiet har i dag ransaket en rekke leiligheter for å finne ut om flere kan stå bak drapet, og hva som har vært årsaken til voldshandlingen. For de to drapsmennene har en sammensatt bakgrunn. Den ene av de to, Michael Adebolayo, vokste opp i en kristen familie i London med foreldre fra Nigeria. Etter skolen ble han radikalisert i den ekstreme islamistbevegelsen og tilført dens radikale ideer. Our campaign for the next couple of months will be rotten Britain and destroying the foundations of Western civilization. Det var for to år siden. I dag sier islamistlederen at han forstår bakgrunnen for drapet i London i går. The cause of what took place, which is clearly the British foreign policy, and also the situation of the Muslims in this country, that there are so many draconian laws and oppressive legislature where the Muslims cannot express themselves freely. They're subject to stop and search, prescription, they're constantly being harassed. Blant vanlige muslimer i London får han ingen sympati. I moskeen der den ene drapsmannen bodde, sa imamen i formiddag at drapet var barbarisk. We are all very deeply shocked and saddened to have witnessed a terrible crime in our neighborhood.